gå og ta spise frokost, og så gikk jeg inn på en pub som heter The Brazen Head. The Brazen Head en Celtic pub. Kjempesvær, sånn for Katarotal, Henke Larsson. Elsker Henke Larsson. Og så går jeg inn der, liksom, og så bestilte meg en pils. For jeg forstod liksom at det der med planen om te og egg og bacon hadde jeg gått på feil sted for. Og så er en fyr som lener seg over, og så sier jeg, are you religious? Da hadde jeg blitt advart av Arona, det må du ikke svare på. Nei. For dette var en katolsk pub, og han lukta at jeg var protestant. Jeg var bare kledd i jeans og t-skjorte, liksom, men han så at jeg var protestant. Mm. Så protestant sa, are you religious? Og jeg bare, no. But you go to church, don't you? Jeg bare, no, don't go to church, you know. Og så, liksom, så lar han meg være i fred, men så kommer jeg tilbake, og liksom, i løpet av de første 3 minutter før jeg liksom har fått drukket 2 slurker av ølen, så har jeg blitt tilbudt å kjøpe heroin og få huet sparket inn. Og det liksom, jeg forstod ganske at det var en pub som jeg, hvor jeg ikke var velkommen. Og det var litt sånn, Glasgow er nok ved siden av en, så er det det farligste stedet jeg har vært i hele mitt liv.